Nå skal vi kjapt gå gjennom hvordan kulebanekompensatoren til Zeiss virker, hvordan man kan finne ut hvilken ring man skal bruke til våpenet sitt. For å gjøre det så har du da på denne her en Zeiss HT med ASV. Der er det 10 ringer, utslippsbare ringer som følger med. Og de er nummererte fra 001 til 009, som da vil vise hvilket kaliber og kule du bruker. For å finne ut hvilken ring som er riktig, så bruker man en Zeiss Hunting App, som man kan gå inn på og fylle inn de parametrene på den kula, kaliber og kikkertsikte som man bruker, og så vil den vise gi deg da hvilken nummer på ring du skal bruke. Og da er det å skifte ring, da skrur man av topplåsen, låser den, og så sitter ringen da nederst der, som er tallskiva nummerert. Når vi hadde funnet ut med appen at dette er ring nummer 7 som vi skal bruke på denne kaliberen her, så setter man den på igjen. Den har et lite spor her som man skal låse ned i. Og så strammer man til den låseren til slutt her. Så reiser man da på skytebanen når man skal skyte inn våpenet inn på 100 meter. Når man har gjort det, da er det jo uavhengig av hvordan den tallskiva her gjør, for når du skal klikke så er det opp og løfte og justere opp og ned. Nå kan jo denne her da være innskutt, hvis vi later om at nå har vi skutt oss inn, da er vi midt i på 100 meter. Så løsner man låseskruen på toppen, skyver tallskiva over til 1, så prikken og 1-tallet matcher der. Da indikerer det at kulebanekompensatoren er skutt inn på 100 meter. Og da er det bare å løfte for å skyte på 200 meter, 250 meter, 300 meter og så videre opp til 400 meter. For å finne riktig ring så bruker vi som sagt Zeiss Hunting appen. Da er det Zeiss Hunting app. Så går man på rullegardina her og på ballistikk. Så legger den til en ny profil, som man da navner med det man ønsker av navnen. Da blir det Sinardin. Så går du og velger hvilket kikkertsikte man skal ha. Her er alle Zeiss sine kikkertsikter. Og dette er da en HT-3012-56. Siktehøyden, altså mellom, høyden mellom senter av pipe og senter av kikkertsikte, som er ca. 5 cm. Hvis man har målt og har en annen, så kan man gå inn og velge den på 4,6, 4,7, 5,2 eller hva man har. Men da utgjør ikke så mye forskjell på ringene. Så går man inn på om man har hjemmeladet patroner eller fabriksladet patroner. Nå skal vi skyte med fabrikspatron. Og da er det merke. Her kommer da stort sett det som er å oppdrive. Og vi skal ha en Norma. Kaliber, og vi skyter med en 6,5, og da er det bare å blande ned til man finner riktig kaliber, og hvilken kule vi skal bruke. Da skal vi skyte med den jaktmatchen der, og da ser man også at ballistiske koeffisienten kommer opp, utgangshastighet. Den er oppgitt fra fabrikk, så det her lønner det seg jo hvis man skal ha det mest nøyaktig, det er å kronografere pipa si, finne en nøyaktig hastighet og endre den hastigheten i det feltet der til det som pipa de setter. Så går man videre, og da vil det vise her hvor vi er hen, hvilken temperatur og luftfuktighet og lufttrykk det er. Så lager vi den, og da kommer det ring nummer 6. Og da er det bare å gå i esken med de ringene og finne ASV-ring nummer 6. Det er den vi har på her da. Så er det også en oversikt, en klikktabell, helt ned til 1000 meter, som man kan gå og bruke hvis man skal skyte lengre avstander enn det tallskiva på ASV-tårnet gir opp til 400 meter. Her kan du da klikke det opp til 1000 meter.